Det var både et høydepunkt og et ganske sånn stressende øyeblikk. Jeg tror jeg hadde tenkt bare, ja, de kan sitte der og spille og klappe. Men det var ikke Jan Erik Vold innstilt på. Det var en stor skandale, men heldigvis også med potensielt ødeleggende konsekvenser for ettermælet til festivalsjef for festivalen, men det gikk heldigvis bra. Alle ble venner til slutt. Med, la oss si, 10 minutter med litt svette og pissing i buksa der, så ble det en veldig lykkelig kveld. Men kapittel 00, det var spesielt. Der fikk vi mistet nesten UD som sponsor, fordi de ville ikke kunne ikke være med på en festival som heter kapittel 00. Vi kjørte en del store konferanser som en del av festivalene, og i 2002, ikke så lenge etter 9/11, så kjørte vi en Midtøsten-konferanse, Axis of Evil, Letters of Hope, med palestinere og israelere på scenen, men også mange andre internasjonalt kjente kapasiteter. Veldig tens, veldig bra, sterk konferanse, mye uenighet, mye slåssing, men tross alt også mye veldig spennende og bra som kom frem. Og der i dag, vi prøvde, han ville ikke holde et eget stort foredrag, den franske filosofen, men han var med egentlig i solidaritet med palestinerne. Så var han med og holdt noen kortere innlegg. Og så klarte vi da, når vi skulle avslutte og virkelig få dette her til å bli en liksom det høydepunktet for året, så klarte vi å få dere da til å ta en siste hilsen. Da regnet vi med bare heder og jubel, men så gikk han beinhardt til angrep først på palestinerne fordi de ikke ville sitte med samme bord som israelerne gjennom konferansen, og så på enda hardere på arrangørene som hadde endret paneloppsetningen i siste liten uten at han visste det. Så det var en stor skandale, men heldigvis også med potensielt ødeleggende konsekvenser for ettermælet til festivalsjef for festivalen, men det gikk heldigvis bra. Alle ble venner til slutt. Solstad i et uttrykk for han ville gjerne ha en litt utradisjonell intervjuer, og det hadde kommet oss for å høre at Harald Eia var en Solstad-fan på sitt vis, og vi fikk brakt det sammen, og det som du sier, det var fullt hus, og veldig mange husker veldig godt den samtalen. Om det var det litterære høydepunktet, og det litteratur, kulturelle høydepunktet for det tiåret, det er jeg ikke sikker på, men det var i hvert fall en spennende og utradisjonell samtale. Og Banksy på plakaten, det var gøy. Jeg vil nevne et først som faktisk er før jeg ble sjef, men jeg satt i rådet da Birgit Hatlehol, som ikke er her i byen akkurat nå, var sjef. Og det var akkurat når jeg hadde flyttet til Stavanger og kom med i programrådet og spilte inn Linton Kwesi Johnson som en mulig gjest. Poet og dub, reggae, karibisk London-artist. Og så fikk vi han på kroken, og da var jeg veldig skjelven i knærne, og han var liksom mitt ansvar. Og det var egentlig både et høydepunkt og et slags sånn fullstendig katastrofepunkt i et og samme arrangement. Så han endte fredag kveld bak på sementen, noe han ganske kjapt selv så ikke var helt et egnet sted for hans relativt akademiske foredrag. Men uten å egentlig skjelle ut meg for det, så ble vi enige om at han heller bare skulle gjøre en opplesing. Og det ble en helt fantastisk opplesing, hvor han gjorde mange av sine morsomste og beste dikt. Så det er et veldig godt minne, men med, la oss si, 10 minutter med litt svette og pissing i buksa der, så ble det en veldig lykkelig kveld. Altså, du skal tenke tilbake, så mange navn og sånne ting, men det er jeg kanskje mest fornøyd med at vi fikk til noen veldig morsomme og lange kvelder på MS Sandnes. Det er jo det jeg husker med størst glede, med mye musikk og litteratur hånd i hånd. Alt fra Grytten med band til Jernanger-band, Jenny Wahl og Inger Bråttvedt som hadde litterær musikalsk performance, og det inne på MS Sandnes, virkelig tettpakka og med dog på vinduene. Det er jo helt utenkelig i disse koronatider. Det gjør kanskje at man savner det enda mer. Krasj med brytekjole. 10 måneder. Men det går seg jo fint. Ja, men vi har vel de andre programmene her også.
og jeg visste jo knapt hvem Erik Bøe var, og jeg hadde glemt hvem Wirkola var, så intervjuet begynte veldig dårlig, når jeg ikke engang klarte å koble Wirkola til et sånn fast uttrykk i språket. Men i selve artikkelen så var Jan Sahl grei og landet det fint da, så jeg ikke virket helt idiot. En ting var publikum og sånn, men det som liksom lå igjen av Eirik sin essens i kapitlet var en sånn coolness, som jeg følte litt sånn ærefrykt på å skulle forvalte da. Klarte jeg å være like sånn cool. Og det er jeg ikke helt bombesikker på, kanskje på en annen måte. Det ble jo etter hvert slutt på de kveldene på MS Sandnes. Det kan hende det var fordi folk var lei av det, eller fikk andre vaner og ikke svettet like mye eller noe sånt. Men det kan også hende det var fordi jeg bare misforstod litt og programmerte litt feil i begynnelsen. Jeg husker jeg hadde en sånn samtale innom død og elendighet som åpnet en sånn første kveld på MS Sandnes, og folk satt litt sånn, så litt sånn tungsinnet ned i glasset, mens de var vant til liksom sånn party og foddergryten fra ende til annen på de kveldene. Ja, jeg husker veldig godt Yahya Hassan. Han døde jo nettopp, og det var jo veldig sterkt å ha ham på besøk på mange måter. Det var jo ikke verdens enkleste gjest å håndtere. Men når han leste, først så hadde han en samtale med Thomas Seltzer, som jeg tror hadde en av sitt livs vanskeligste jobber med å få den unge dansken til å i samtaler på scenen på Breivei. Men når han da leste etterpå, så er det jo de som har hørt Yahya Hassan lese, de kommer jo ikke unna det umerket da, og sånn var det jo der og da også. Det var nok med en opplesning for han skulle ha en opplesning senere på kvelden, da ga han opp etter 5 minutter, kastet boka til publikum. Men de som fikk med seg den ene opplesningen, de var heldige. Det er noen arrangementer jeg husker med spesiell gru da, sånn som for eksempel første året, der du plutselig innser kanskje en halvtime før at du ikke har kommet langt nok i programmeringen. Dette har jeg ikke tenkt på. Intervjuer, det glemte jeg. Og denne gangen var det Jan Erik Vold, og så hvem var det han hadde med seg en pianist, jeg lurer på om det Egil Kapstad. Og så tror jeg hadde tenkt bare, de kan sitte der og spille og plapre. Men det var ikke Jan Erik Vold innstilt på. Så da var det med 60 minutts forberedelsestid, så jeg leser meg opp på det forfatterskapet da. Jeg fant ikke noen andre i farten som kunne gjøre det. Og det var skrekk og gru, altså, å skulle lede den 45 minutts samtalen oppe på Mezzanin i Konserthuset om retrospektivt forfatterintervju med Jan Erik Vold. Jeg tror det gikk noenlunde greit da, men jeg kunne se at han så litt sånn skeptisk på meg i sidesynet konstant gjennom det intervjuet, altså. Men jeg tenkte, nå har jeg tatt den flagget, nå kan alle andre si feil navn på scenen uten at det er flaut. Festivalen har jo vokst, og med det så følger det jo et behov for mer profesjonalisering av organiseringen, og det hadde jeg etter hvert en god del erfaring med å gjøre andre store arrangement på Sølvberget. Og det kanskje mest storslåtte var jo når det var Obstfelder-jubileum, og vi inviterte 3000 unger til Domkirkeplassen for å oppleve et bestillingsverk der lokale musikere hadde lekt seg med dette rein-diktet til Obstfelder. Og det var lyder, og det var brannbil, og det var vannslanger, og det var haug på haug på haug med barn. Og det skulle organiseres godt, og det skulle bli en stor kunstnerisk opplevelse. Dagsrevyen var der, og samtidig så skulle vi overraske og gjøre at alle ungene som vokste opp som gikk i barnehagen i Stavanger det året, huskte hvem Obstfelder var. Og det var jo ganske ambisiøst mål, og Marita, som var prosjektleder for Obstfelder-jubileet, holdt jo i mye av det praktiske, men jeg var med da, som sjef for bokmerket. Og det gikk godt, men det vi ikke hadde tatt med i beregningen var at det plutselig var 28 grader i slutten av september. Så i stedet for at ungene hadde kommet i støvler og regntøy, som vi hadde illustrert de om, sånn at de skulle kunne tåle å bli sprutet på av brannbilen, så kom alle i shorts og t-skjorte og sandaler, og alle gikk klass bløyte hjem fra byen til alle sine respektive bydeler i Stavanger. Og foreldrene måtte da
fikk da forklaringen på den posen med klissvåttøy at de hadde vært på litteraturfestival. Og mye av magien med litteraturfestivalen vår jo samværet, fellesskapet og de opplevelsene som skjer mellom mennesker på scenen og publikum. Men det klart at noen ting har jo koronasituasjonen tvunget fram, for eksempel en profesjonalisering av digitale overføringer, og det klart at den erfaringen og det nettverket som bygges opp der, den kan vi jo ta med oss videre, sånn at vi kan, og det henger jo også litt sammen med det som i fjor føltes som den mest prekære utfordringen, nemlig klimakrisen, altså hva gjør vi med klimaavtrykket vårt som festival når vi henter inn forfattere fra hele verden, så setter vi jo et ganske stort karbonavtrykk. Og klart at koronasituasjonen har jo vist oss at vi ikke alltid trenger fly folk inn, men jeg håper vi til en viss grad i hvert fall fortsetter å gjøre det når verden en gang kommer i vater igjen.